Karl Johans gate 1936. Tekla Hjort, Norges første kvinnelige bilist. De første bildene er kopier av glassplater fra slutten av 1800-tallet. Siden har arkivet vokst til 25 millioner bilder, helt til alt ble digitalt på begynnelsen av 2000-tallet. Her er Norges historie sett gjennom de ulike øynene til NTB, VG, Aftenposten og Aktuell. Alt som det er verdt å vite noe om i denne perioden, enten det er sport eller kultur, dagligliv, nyheter eller kongelige, så finnes det dokumentasjon på her. Det er altså tatt så ufattelig mye bilder som aldri er publisert. Og den gangen, når de ble publisert, så var det en grunn til at det ble trykket i akkurat i avisen den dagen. Men når du går inn og ser på materialet, hva som finnes, altså det har jo en sånn helt ubegriplig verdi. Hvis vi nå kan klare å få dette digitalisert og få det presentert, altså få hele serier og få disse historiene fram, slik at folk kan komme inn og selv lete seg fram, få se historier som egentlig nesten aldri er fortalt. Lasse Liten, en gutt som ble født med en sånn hjertesvikt, og så ble sendt i all hast til USA for å prøve å bli reddet. Da. Og det var en historie den gangen som de samlet nesten hele Norge. De var så spent på hvordan det gikk med denne lille gutten. Alle de bildene jeg tok på den reisen, du blir jo så beveget selv, du blir jo så berørt, du blir så glad i disse menneskene. Så er det så nådeløst, for de bildene som kommer på trykk, det er liksom bare noen få her og der. Så gjensynet med dette. Det er klart at hvis dette unike arkivet blir digitalisert, så vil det være mulig for historikere som meg selv, journalister, andre interesserte, i å benytte det på en helt annen måte enn i dag. Det vil bli mye lettere tilgjengelig, og vil kunne bli en fantastisk supplement til andre informasjonskilder vi har når vi studerer norsk historie. Det er også en oppgave som det haster å gjøre noe med. Det er bare tre mennesker som kjenner dette arkivet til bunns, og som kan kvalitetssikre og bidra til digitaliseringen, fortelle hva arkivet inneholder og hvor ting finnes. Dette er et berømt motiv, tatt 9. april 1940. Og her ser vi norske kvinner og menn, unge og gamle, som står vantro på fortauet og ser på fienden marsjere inn i byen. Går vi så til det andre bildet, som er tatt nesten samme sted på Karl Johan 8. mai 1945, så ser vi jo et helt annet uttrykk. Det første som må gjøres er å fysisk skanne bildene. Få informasjon ut fra skuffer og konvolutter. Ny teknologi som AI og ansiktsgjenkjenning gjør det mulig å digitalisere store mengder materiale på en måte som gjør det lett å søke etter spesifikke bilder og personer. På baksiden av hvert enkelt bilde finner vi nyttig informasjon. Dato for når det er tatt, arkivplassering, hvem som eier bildet, og en beskrivende tekst på hva som er på bildet. Når digitaliseringsprosessen er ferdig, vil bilder og informasjon være søkbart og tilgjengelig for alle. Dette er faktisk det øyeblikket som jeg har brukt i Kongens Nei. Her er det Kurt Breuer, den tyske ambassadøren, som kommer til folkehøyskolen på Elverum for å møte kong Haakon. Ja, dette altså. Gleder dere, folkens, hvis dette blir digitalisert. Dette blir stas.